Ja, det jeg tenker vi skal gjøre nå, det at vi skal lage en brosjyre om dokkestuen vår. Har dere noen ideer selv om hva en sånn brosjyre må inneholde? God fremsid. En god fremsid, det er jo det som selger produktet vårt. Priser. Pris, ja. Flere ting. Her på Byggfag så bygger vi dokkestua. Og vi har merket at det er en stor etterspørsel etter den typen hus. Så vi har valgt å lage en brosjyre utifra det at vi vil gi kunden noe håndfast når han kommer til vår avdeling og spør etter produktet. I beskrivelse av produktet. Overflatebehandling. Materialtyper og behov. Og det henger da sammen med prisen som vi gir kunden vår. Flere ting? Bilder. Bilder, ja. Dør- og vindusplan. Ja. Da synes jeg vi begynner å ha ganske bra. Og når vi kommer i klasserommet og skal ha teoriundervisning, så deler jeg opp dere i eventuelt 2 og 2, 1 og 1, 3 og 3. Så gjør vi hver vår oppgave. Er det en kjempeplan? Ja! Yes! Da har jeg vært å ta med meg det vi snakket om ute i hallen, inn hit. Og vi skal nå arbeide litt med utformingen av brosjyren. Og når vi jobber med brosjyren, så bruker vi samme PowerPoint-innstillingene som vi har brukt tidligere, ikke sant? Ja. Det elevene lærer av å skrive brosjyren, det er ikke minst samarbeid. De lærer seg ryddighet, struktur, og det står jo i forskjellige mål og planer at vi skal jo lære oss å kommunisere. Altså, det er en ting å kommunisere med å prate, men vi skal også kommunisere med å skrive. I tillegg så mener jeg at de lærer seg å gi et uttrykk med få ord, være ryddig. Du kan ikke levere et produkt til kunden hvis det er skrivefeil. Nei, så skriver du bilder. Her skal du legge en bilder, rett og slett. Mm. Og sånn da. Mm. Skulle kanskje ha hatt noen bilder av noen som arbeider litt på det? Ja, det må jeg, ja. Det også. Må ta litt nærmere, kanskje. Det ble ikke så gærlig. Ja, bra det. Den tar jeg kort siden. Hei. Hei. Skal det? Får dere noen fine bilder, eller? Ja, vi gjør det. Dere får med liksom hele fasaden og detaljer. Dere tar litt av arbeiderne, ja. Mm. Der har vi det vi trenger. Fra tegningene. Ja, supert. Veldig bra. Det er bra. Topp. Hei, gutter. Hei. Dere driver å posere for fotografen. Ja. Yes. Ja. Dere skal nå bruke det dere holder på med å måle opp inn i brosjyren. Sånn. Mengde kledning. Mengde med tak, sånne ting. Ja. Og så skriver vi alt det inni brosjyren vår. Ja. Fletter vi det inn. 2,57. Ja. 2,57. 64. Så må vi skrive det på PC-en, så vi får det på arsket. Og meter. Meter, ja. Bare lange. Ja. Skal vi se her? Ja. Ser litt ut. Der har du lang side, ja. Ja. Lengde bordkling uten vinduet, bra. Ja. Viktig å få med... Kanskje kan man kvadrater bli til sammen, da. Jep. Til to, tror jeg. Når vi lager en sånn brosjyre, jeg og elevene i lag, så bruker vi både av teoritid og praksistid. Fordi at vi må jo bygge før vi skriver. Og så kan vi skrive etter vi er ferdige å bygge også. Sånn at jeg har frigitt teoritid til å gå i hallen. Men det kanskje ikke elevene merker, det er at vi har teoriundervisning mens vi jobber praktisk. Og det er viktig for meg, for jeg tror at det motiverer elevene, og det merker jeg. Sånn da. Tar du litt den samme som den andre? Har vi tatt første? Ja. Ta en tegning, kanskje.
Bare endre litt det, altså. Ja. Ja, min rolle oppi det her, det jo at jeg en, la oss si, en kreativ yrkesfaglærer. Jeg jo ikke noen norsklærer, men jeg en glad skriver selv. Så jeg har litt skriveerfaring, og jeg liker at jeg kan stå litt på flere ben som byggfaglærer. Også. Og så få fram det kreative siden av en lærer, og det overrasker ofte elevene litt også. At vi kan faktisk skrive og snakke vi også. Ok. Etter hvert som vi jobber med brosjyren, så skal vi skrive en logg på arbeidet vi gjør. Vi skal skrive det vi har gjort i dag, og hva vi planlegger å gjøre neste gang. Det er viktig for at det blir vår planlegging, det blir vår kartlegging, dokumentasjon av det vi jobber med. Deler jeg ut. Etter en tøkt så har vi samling og skriver logg, og vi planlegger litt til neste time. Det elevene lærer av å skrive logg, det jeg overbevist om at det strukturering, kaller det gjerne dokumentasjon av eget arbeid, og det får de jo ut i næringen også. De skal jo skrive timelister, de skal jo skrive sjekklister og sånne ting. Så det jeg overbevist om er veldig viktig å ha med i skolen. Neste gang. Neste gang er jeg på min, ja. Vi er ferdig med bildene. Og finpusse litt sånn. Ja. Veldig bra. Hei, hvordan går det her da? Jo, det går da. Fint det. Skriv litt om dør- og vindusplanen. Ja, og PowerPoint, ja. Og til neste gang så skal du jobbe med og finpuss og gjøre ferdig på PowerPointen. Ja. For å få det beste signalet på den dør- og vinduesplanen. Ja. Veldig bra. Godt jobba. Takk, Hjørk. Ja, hva har vi kjørt neste om? Vi tok bordkløyen innvendig, vet du det? Jo, vi må fortsette med det, ja. Vi gjør ferdig hjørnebordene, da. Og så må vi da fortsette med fremsida og beskrivelser, ja. Ja, gutter. Da timen over. Vi skal jobbe videre med brosjyren. Parallelt med at vi jobber og gjør ferdig de to dokstuene vi har, før vi begynner på en ny runde med nye dokstuer. Loggen, den vil jeg gjerne ha på katheteret mitt her, når dere går. Og den får dere igjen av meg neste time. Ok? Ja. Takk for i dag. Bra. Ja, ja. Det er bra. Det er jo. Topp det. Bra.